Gleðileg páskir. Hadde haft en god páskir. Ja. Og nå jeg har akkurat vært i Rom sørste vege og kvult hun og hun. Suffering for Jesus, som man sier. Sørste søndag var vi da messe tja, første messen tja, første tja, eller senest av pavan hun. Og det var et opplevelse for seg at standa her mittelen 230,000 folk og tilby herren. Det var nok helt særligt å standa her, det må jeg si. Jeg husker mer at jeg har haft en liten bøn for at jeg begynner i morgen, og ta i talen li i morgen, så får vi bant inn i brevbrønnelsen. Og vi vil gjerne ha bøttene være vi til brevbrønnelsen i morgen, så jeg har sett at vi kunne få kraftene av oss her, som vi samlet om i det. Jeg minner at jeg skal gjøre det for åkken av krossen om, og at han reiser opp fra henne deg, og at han her i det. Og jeg innskyld at henne åkken av en søylen hatt, som vi kommer sammen i morgen, og nemmer vi åkker av liv, så vi kunne fære hjemme til det, ombrøtt. Annerledes enn vi kommer, så skulle vi be sammen. Takk her Jesus for det, at i morgen som vi vakna av oss, så kunde vi stafesta ena för att se att du är uppstegen. Tack för det här Jesus, tack för det att vi tjänar inom livande frälsare som döjer för synder och åkare med rejs uppåter. Att ge oss en rätt försäring, att ge oss en rätt för färgen. Dri okken inn i et innelutt samfunn av ferier okkara, mor okkara, i himmelen. Prøys og ære vårt ut navn, Herre Jesus. Vi må tiltegge denne båtskapen i det. At du letja mer år i munnen, gjør mer kraft og myndelige, og nøye, eimelige til å tale til det år. Takk skal du fyre til det år livende. Om att bröda okkara liv och inte bara vara information för okkara hött. Men att vara siktning för okkara hjärsta och till inspiration för okkara liv att leva rätt. Leva väl. Leva till fullnär. Siktna ena kvann som är här i morgon. Siktna kvarje familj och allt som är omböj här, Herre. Och de som inte finns kommer i morgon. Siktna till de som hör att läsa samkommen, Herre. Prysa fyrir at morgun kring allan knøtten, sida folk og prysa þær fyrir hver tu erst. Og ég tætti fyrir að við kunne vera en lill pastor af þessu stóru, stóru fjöld som hefði givet sitt lov til tøyn. Og í Jesus er navn. Amen. Da er folk påska morgun kom að møte í ortodoxu kyrkjen í Russland. Så reiser presten seg opp, og han helsar samkommende ved å si han er oppstegen. Og ved ene rødt sverer samkommende atter. Vi hadde det sverre bedre enn vi kjørte i morgen. Han er oppstegen. Og så las hjotta deg år etter år, og atterlig trunna av. At Jesus Kristus døy av krossen, og at han reiser opp av henne deg, at gjør menneskene liv. Og det er vekerleggen av påskabåskapen, at Jesus Kristus, sånne Guds, Guds kjølver, kom til gjerder. At stittle av reiene som Gud har imot synd, som vi var fordømt under, er veit åkken liv. Vi har dodget krossen. Men vi har teka deian og liv i sin hånd. Vi har reise opp fra henne deio. Og stedfesta sitt navn. Hvor han er. Han som lever og ræver og i alder og aller æver. Da han sier, jeg har finnet likler deian så deia rysens. Og jeg eier myndelagene og valde av himmelen og av jord. Er ikke fantastisk? Men det er akkurat her som tanken, så vi sier amen til,
så lättliga. Deje och liv som är så omedeliga torrförer är skilja. Särskilt att det kommer till att sätta det i samband vid åkara gerande steg. Och kanske är det här en av grunden för att vi är en synder, eller hur är det? En synder vaggande. Och det är ordentligt glädjor och det är ordentligt följer ordentligt hur så fantastiskt det är. Och är det här så vet jag inte ordentligt akkurat hur ska jag sätta samband vid min arbetssteg, mitt familjeliv. Och mitt socialliv och mitt gerandesliv och alla som är här som är kommit. Vad betyder det att välja för mig att Jesus Kristus är uppstegen? Och det är så öjla latt att leva livet i hessen avdelningen av livet. Att sådana där så är det så många på andra mat. Att jag kommer här så är det på en trea mat. Och att jag är här och gör hit så är det på en fjärra mat. Och livet blir öjla bytt sönder på öllande matar. Man följer inte dessa helterna av de kristna liven. Amen. Är det här eller bär det? Vi är ödlar. Ja. Och här till näga av tog som Paulus tåsar om i Galaterbrevet. Och där kommer vi till dessa kända versen. Särskilt ett kända vers som öllar ofta blir citera och alla de versen som vi lär åt han ett. Och det är 20 vers. Att han går ut runt det här. Här är långt som livet, men Kristus lever i. Ja, mer. Paulus säger det här, men vi kan läsa 19 vers här. Då är vi lovande dejer från lovande fyra att det ska leva. Vi kristna bådskapen här är dejer. Liv. Det är uppreist. Vi låna er det är från låna det är, men är livet mot liv nu för gode uppreist. Så säger han, men är krossfäster vid Kristus. En av att säga att det är, men nu är det en långa er som livet, men Kristus lever i mer. Och livet som är nu liv i hållet någon, livet och i tunnet av sån god som älskar er med och gav sig sjön. För så är det ofta också en ändertäcker livet, livet och allt det här i sin versen. Krossfester, men upprisen och det här livet som är nu livet är ett liv som är livet till fullnär. Det är Jesus Kristus livet här, livet och i mer. Och så säger han i vers 21, det är akkur som han vill stärfesta. Se till inte nöje i Guds urgilte. Lika mycket hans lovlärande vill jag säga och vill jag ropa och vill jag sätta spurningar vid och allting som kunde diskuteras. Jag säger det inte nöje i Guds urgilt. Jag lever ju i nöje. Tui, fast rättvise vid lov. Så kan du akkurat samma packa samman, snära lejseln för hem i det och ger helt okkurs annan till så är Kristus dejer till anges. Nei, bedre å fære ut og drekke seg skuid og gjøre helt og stande. Hvis Kristus ikke er risen opp fra henne deg. Paulus sier det er sånn til meira grunn til at jeg kan synde i okken. Hvis Kristus ikke er risen opp. Og til verre jeg sier, ja, men hvis vi var kristen og levde etter de kristne medreglene, så vet jeg hvordan det er godt nok, selv om Kristus ikke er risen opp. Og Paulus sier, mega nøy. Helt för ut av livet, helt av annat liv än det. Och det är det som Paulus ena för en stäffester och i hessen versen är att det kristna livet är så radikalt ombröjdande för oss. Att jag Kristus är uppstegen och lika väl så är vi då här att hur så sätter det samband med min arbetsdag? Det är för arbetsmorgon, det är för skolemorgon. Ta er livet sosialliv og alt de vanlige tingene i livet. Hvordan kan Kristus livet i mer inni i temmene områdene og i ødelen personen av livet kommer. Det aller første som Paulus sier i versen er at det er grunda av et kærleks forhold ved Jesus Kristus. Hvis vi ikke er en kærleks forhold, og vi ikke er en forhold hver vi kjenner hvordan elsker jo, det er grunda av kærleks og ikke øtta. Så för det här livet är ett liv som är otroligt trobult av livet. Paulus säger det så otroligt innerligt i ändan av 20 versen.
Alltså han som älskar mig och gav sig självan för mig. Det är så ju Paulus firmar att det spelar något värt ett år som bara komma lackliga. Ja, förresten, han som älskar mig och gav sig självan för mig. Men det heter djupa. Han som han älskar mig. Han kallar sin värld. Han var väldigt gjort och uttog att han gav sig självan. För mig. Åh, jag älskar han. Jag hade det förhållet som Paulus hejer vid Jesus. Jag hade det förhållet som är långt efter att få mer och mer vid Jesus. Personliga, självor. Jag följer mig älskar han. Så djupt älskar han honom. Det är livet som Kristus lever i mer grund av ett kärleks förhåll är ett liv som inte för att föra mig ut här kvar jag missbrukar nöjna och liv i akkurat som jag vill och bara liv för mig självan och huxa mig självan först och främst och lycka mig till under huxa och häva det och så vidare. Det är förhåll som ätja mig till att leva rätt. Det är förhåll som ätja mig till att säga Kristus är inte bostad och i mer till att jag tror i han. Og jeg skal løyve honom at livet til løyve som han innskjør at livet i djøknen med. Men det er ikke møvelet utan at vi først dødja. Det er det Paulus sier i 19. verset. Vi lovene er i deier fra lovene. Og det som sier nå er sånn grunn av disse røyene. Vi er midt igjen i røy. Og vi tar sånn jeg om et argument som lovlæren høtte, at vi må halda lovene for å bli frelst. Vi må gjøre øtlestingene for å være rett og kjørt. Det er godt det. Og Paulus sier at vi kan lade det. Vi er det loven. Hun gjør ikke lov. Loven er et spekl. Og tar du spekla deg i lovene, så sørst du hvordan synda får til det verst. Og sørst hvordan fortapte du verst. Og sørst hvordan ungan møvleik at du har livet opp til den standard som Gud setter. Og loven gjør til at vi føler dem fullkomne fortapt. Men andre som loven gjør, til det hun er tiktar i okkar, eller hun leier okkar til han som har uppfyllt lovene. Jesus Kristus. Så vi har hittat lovene, sier Paulus, døye. Til det sa at bare Kristus har uppfyllt lovene, og eneste maten jeg blir rett for kjørter er at jeg har med til Kristus. Og så er det døye fra øtlund, bovenen og krøvene som loven setter jeg av meg, da jeg tror Jesus Kristus. Og vi lovene døyer fra ødelse krøvene, da jeg tror jeg Jesus som har oppfylt ødelse krøvene, og nå liv jeg. Og han som har oppfylt lovene, har ikke bostet og i mer. Ikke gjøre loverversk, men rettvisesversk. Att leva rättvist liv och i mer. Så att mitt liv kan vara fullkomligt ombröjt. Spurningen är. Till jag långt är som. Eller, nu är det inte långt är som livet. Men Kristus lever i mer. Är det inte väldigt värst? Halla dit. Skiljer dig där. Liva dig där. Ja. Och så ja, och så nej, och så jag vet inte. Og jeg tykker at det er ødeleste tingene her. Vi kvarst, yes! Vi kvarst, oh nei! Vi kvarst, jeg vet kjørtelig. Hvordan ser det ut at Kristus lever i mer? Hvordan ser det ut i akkurat gjerende steget? Hvordan ser det ut, tar jeg vidt, vakna midt om nottene og skulle skifte akkurat bøttene av kokkebleven? Eller vi skulle til arbeids, og vi skulle strøyes og strevast lenge vakter. Ødeleste tingene, hvordan ser det ut? Ta og vi gjør at det er vanlige ting som vi gjør en sted. Det er den rannsakende spørningen som jeg spyrer meg selv om.
Og hette hever mynda kristendommen på øyne ekka matar, og til verre eisende hever det mynda kristendommen lengt fra tog som Paulus møvelige og pronalige levde og hoksa i om. Tog det standi her i morgon, og jeg har ordet hoved at sige halleluja og jubi og alt det der Jesus oppstegn. Samtidig er det nekko i mer som sorgbløtt. Og det heter struje. Tog jeg ta eget av kristendommen, kanskje særlig Vesterheimen, så kristendommen for noen blivende religion, hver egen vent, nek meir av halgemenne og gamle sier, enn egen vent av Jesus Kristus. Og kristendommen har nek meir mist fokus av Kristus, og egen vent av alt annet. For annor i kristendom blir en rørsla og i måte øtlen til å ringa i heimen som kristen skulle syrja for å halda seg lengt fra. Og kristendom blir en separera religion som slett ikke blir involvera i heimen som kristen skulle sett og noe i at noe. Og vi gjør det andalet å si at vi da ønsker vi heimen å gjøre. Og så blir kristendommen separera vår. Stegn for inkarnera vår som Kristus blev. För om några kristendomar blev en troan efter rygedöme och vikångt och hälsebåt hälsan en troan efter Kristus. Och här blev kristendomar en troan efter materialism och välfärd. Och Kristus blev personen at noe her til at jeg skal bliva en personer som velfyre og framgångt og alt gong og super og så videre og avnoktar alt som målgångt og sjuka og trobeleikar og i livet noen. Og så last bud av materialistiskur kristendommer. For andre kan kristendommen bliva en lovlære her biblian som vidleggs så står han dent da. Ikke blir det noe annet mer enn bare medregler og lister og meninger som vi skal tjekast om. Og det som du er best å tjekast, vinner. Så det blir en maktkristendom. Jeg er skyldig av nekven av oss her som just sier bare nå. Det tror jeg at jeg sier det her ved sorgbløtten. Ved det ødel av ho er fettel og jeg har sett hinsene av hva. Hvor er jeg? Jeg vet ikke om tid. Men jeg vet at etter siden vil vi ha en kristendom som tepper øyelig ofte glede og det som er det stuttleidje i livet. Hvis det er en kristendom som er nok der på negativ måte sorg og pynne som er en veldig part av livet. Hvis det er en kristendom som er makter list og kreativitet. Vi ser etter en kristendom som avmarskar karlæga og halkan. Vi ser etter en kristendom som avsannar løyve, opprasna løyve, som god hever atlokken et liv. Og vi er skilja i middelen til her som vi kallar for andalett, og så til hitt som vi kallar for verslet, eller gerandeslett, så kunne vi mokta Kristus herradømme i vitui, som han velja herre iver. Kristus kan være herre i hesten parten av min liv, men her han sier gera. Jesus sier, mer gir vi alt vald og himle og gjør. Alt vald. Hemle og gjør. Han herre iver ødlom. Og så ikke bøttjokken fyrir tog. Og liva løyve andalett og så verslet. Og i ødlom sånne her personen av løyven hver god, ikke vil tidsen vi og hever han tidsen vi og så videre. Etter siden vil vi en kristendomme som bare hoksar om avmarskjengar. Akkurat som ormeren gjør du i eten. Da han sier de kunne ikke ete et sen. Og gleden om all hinne millionene av trøvene som var gjort seg gjerne. Bare bostebeint og glemt av nekven. Kristendommen kan være minket av nyer i en lytt land
myrskan, kaldan, fjärskottnan, krok och i åkara löyve herr Kristus nevan hever ägångt. Och kära sankumma, kvät är kristendomen utan Kristus? Domer, kristendomer. Det blev en fördömande och ovikommande och livlös religion. Vad är det som gör mig väldigt kättan? Jag såg att 20,000-tals folk vänder sig bort för häsen kvart år. Sankommer kyrkje snära sina liklar och det är 1,000-tals under som inte vilja komma när. Det Ønsken er drien at en Kristus leisen kristenløyv. Ønsken. Spørninger som jeg spør jeg tog i morgen er hessen. Er hattet han Kristus som Paulus tåser om? Et nei var her i vre. Nei, annen nei. Det er deilig å finne jeg. Og det er mega nøy i morgen. Jeg tykker ikke at det er den kristendommen som Paulus snakker om. Jeg tykker ikke at det er den ferie som Paulus snakker om, da han sier, når det er langer er som livet, men Kristus lever i meg. Det er kærleks forhold til han som elsker meg, og gav seg selv om for meg, for han innskjer at livet, og at livet hånden er livet sitt liv i døgnet med. Det er det som jeg tykker vi at Paulus tar seg om. Ikke det er det som vi som mennker fettler i, men han tar seg om det er spilder nødt. Og jeg fikk en nødt oppenbering av tog som er under vår uram i Søstervik. Det var deilig å være sammen med under uram. Men det var eisen deilig å få en nødt oppenbering fra god til. Vi var inne i Santa Clement, Basilikan. Kyrkjene. Grunnsteinene er ute i kyrkjene kunne uten ivald derfestes helt at det er fjordjølt. Stærfestes beinleis at her hever tilbyen være lykkes som fjordjølt beinleis. Anker helder, men det er ikke søvlet, helder ikke arkeologisk stærfest. Jeg er møvlig er hatt av steg som en av hussankommene i Rom i første ølt samleis. Møvlig er helder anker at Rom-prøver var lyset opp her beint. Det vet jeg vel ikke. Men det har funnet noen steiner som er brent helt, helt i nyeste lennom. Og anker heldre at mulig at han brenter fra elden i Rom og har fyrt sus, tar ned og setter eld av Rom. Det vet jeg ikke. Men det som særlig hun tok med, det var alt her til halvan. Jeg sitter med under liene av en preste, og når jeg står bæg her, øyrene er ordentlig fremme. Presten stod og forklarer for en liten smådrang, til å være en familie, og det var særlig smådrangeren som presten fortalte til fire. Han forklarer sin drang om symbolene og gir seg alt der talvene. Og han sier middebelen i myndene er Kristus av krossene. Undan loften kommer en hånd som nemer til overste toppen av krossen. Dette er hånd Guds. Ved foten av krossen vekser et livende tre som spreier alle greinene ut og i alle atter. For at trene renner fyra streimer av livende vattnet, dette mindre av gaven Guds til mennesker. Men av krossen og i middelen sammeiner Kristus menneske vi god, skapningen vi skaper han, og veiter og djever til liv som god og prunalige innskjører og djever menneske. Presten gleder jeg sin fra hvordan greinene bretter seg ut i alle atter, hva det symboliserer, til at hver grein hver daglige liv til vanlige folke som fylker Kristus etter er myntet. Ikke best til atjonarlige til religiøse løyve hver man har bøn og bibelester, gudstjenest i første. Nei, alt løyve,
allur gerenstæren, allar løvsens omstøver, beinleis tenktar at Kristus av krossen. Beinleis. Amenten folk som fiska, de skal gjøre, passa seg, omferast, lesa, skriva, njóta samfleiv i hver annan, og på rannet gjøre mæt, bæra vatten, ansam bøten, eisne er allsins frukter, grønnmøte, breg, fuklar, jord, allt detta som god til vi give människan at njóta og at bruka. Og så gjør det her nere vi ånda, standa tvær gjørster og drekka av vattnet. Mynden er sånn tidsen fra solmen, som viser at en som gjørster en tisse etter livande vattnet, eller rennande vattnet, så tister sal okkar etter godet. Men den mindre åken er god til ikke bare en serie av mette og er daglig av tørv. Men reisende han lønges etter at mette og er salerlig og kjenslelig og er andelig av tørv i livene. Men i øtlen hesen er Kristus midtepelen. Tøy av hånden, vi hånden og djøknen han til hans herre, er det at alt livet hunker sammen. Jeg var lykke spennende hos en småsågren, så stod jeg her og lurte i store nøyrum, og under i eisene. Men vi følte bare at det ble sånn opp i hele, bare vi er stand der, så vi måtte bevege oss spekelig av sted, og vi får, men jeg har bystet ui okken, og samfunnet ene for en om etter at da Paulus sier til ei langre er som livet, men Kristus lever i mer, så er det hatta han mente vi. Så er det kommet inn i all områden i livet som Paulus mente vi, som er mynden så meddelig av vel lyser. Hatta det her livet som er vi livet, kan jeg samkomme. Hatta det livet som er vi livet, som vi vil løyva og lære at løyva Kristus skal løyva i djøknen med. Det er ikke lovarversk at vera innovera i daglige dagen og takke Kristus vi. Det er rattvises versk hvis vi grunda av karlags forhold ved Jesus Kristus. Hvis vi grunda av ötta og vi strujas at gjerra ting for at Gud skal elska oss mer, så er det lovarversk til det grunda av ötta. Men det er rattvises versk hvis vi får egen og fyre hos nekvidere elskar og vi løyva Kristus inn i alle akkar gjerande sted og gjerra til vanlige tingene som vi gjerra hva vi så er og i livene. Jeg er ikke å skilja, jeg er ikke å lære mer og mer at jeg ikke skilja mittelen til det som er andalett og det som er verslet eller gjerande slett. Men at det avsanne er at Jesus Kristus er Herre og har ødlund områden og i munnen løyve. Ødlom. Ikke bare sunne det, og stå fra heimet det, så ligger Jesus etter her bein, og vi suttet nesten sunne det. Men ødlom det igjen, 24 tjej, 325 stier, og mer. Det er løyv hver gleden fær rum. Det er løyv hver vi tårer at omfevna sørgene som er pastor av akkurat løyven. Det er et løyv hver vi vi gjør kjenne vekerleika og gjør list og gjør kreativitet. Det er et liv hver nøye og karleike og halgan verer pleia eller røkta. Det er et liv hver vi løyva løyven og verelig av å liva. Hver vi ikke er bunden av at hukse om avmarskingene, men vi er sett fri til at hukse om alle millioner av trøvene som god hever givet oss en gang til i sin årsdaggære at livet som vi ser. Kristne liv er ikke avmarsket til religiøse aktiviteter, men det er en naturlig part av vårt arbeidsliv, av vårt familieliv, av vårt kjensleliv, av vårt sosialliv. Det er like mye hva det er. Her lever Kristus og i mer og en fullkomlig naturlig hatt. Så er det som god til å skrive åken sammen. Så er det som din personlighet er og så er det som min personlighet er. Så er det som å skrive åken sammen. Hette løy vi eit kjenneste av å vise nøye.
Hetta lívi eikjennusti av at tala sannleikan. Det eikjennusti av at berjast imot orattvísi i heiminum. Det eikjennusti av at trösta til sjúku. Det eikjennusti av at umfevna til som dodjandi. Det eikjennusti av at sia vi til unku som struja så nekvi tara sjálfsmynd at hit sérstök. Kæra unga atalli. Til det skjer støk. Til å lære et baden å lese. Til å lære et baden å telle i betudje. 1, 2, 5, nei, nei, 3. Det er kristneløyve. Til å helse fremmende. Til å fære til landsjøkere hos å halte en nøyfødden baden værelslige og i armen som du sender hikker i at en nøyfødden baden som færre kommer og sier, wow, er det ikke fantastisk? God gjør liv. Hvor er bergtisen av det som Gud gjør? Jeg har så mange ganger så røyene snakker om dette landet som vi har sett fri. Vi har berget ut i fengselene, ut i et frelses land, hvor Gud har bor og vi i sånne versler. Dette landet jeg kjennes det av glede og frie og frelse og kreativitet og karlæga og halgan og nøye jeg kjenner borgerne her i hessen landet. Hvor? Det er Kristus i middelen. Og akkurat forhold ved middelen er karlægs forhold. Da er få egen og fire og i åpne hjertet fire hvordan jeg vet er å elske jeg. Og så strøyes Paulus vi hese mennene, mølge kvinner, jeg vet ikke, men lovlærerne, som var kommet fra Jerusalem, at sette Paulus og alle her som tar seg om frelsesbåskapen på plass. Vi har fått det alltid til versk, alltid til jødedommen. Det er akkurat som Paulus sier i 21. verset, og det er akkurat det verset som tenker sammen om alt det som han har gjort i kapittel 1 og 2. Jeg ser det ikke noe i Guds skyld. Så Kvalbrygner säger, allt rån. Spurningar som folk öliga ofta sätter vid nöjena i ert här. Ja, men du kan missbruka nöjena i livet som du vill. Och Paulus säger, ja, det är väl möjligt. Men för en och fyra karlaga Kristus här, så missbrukar du inte nöjena. Så livet du för Kristus. Til det er så bergtisende av seg karlægget til tøyne, og han fytler til hvis han er heilig anta. Søtter dit, rundt om krossen, alle veien er doan, er avspeklet som er nærver heilig antans, her som Kristus er nærver heilig antans, heisende, og en og kvar som er fyltret heilig antans, ber avvøkst antans. Jeg setter ikke nøye Guds urgilte. Jeg gjevest ikke er prædikan nøye. Jeg gjevist ikke å prædika at eneste veveren til å komme til ferien er at bodja seg fyrir til versene som Kristus gjørte av krossenen. Til at om en kan være rattforskjørder vi rattforskjørder eller vi lovar versken vi er gjerra ting så sier Paulus så er Kristus deir til angjus. Jeg kommer ikke til første vers i kapittel 3. Til skyla leise galatere, hver hever ganda dekken? At det neste vekk. Men føler dit teksten, føler dit brand Paulus her, føler dit karlæga Paulus her til Kristus, at han vil ikke løyva nøkene komme inn og teka hessa dyrkriperne fra Tämmen sig kvant. Nu måste vi vakna. Eisen sa det. Så måste onkel komma och rista i mig. Eisen reglerliga. Skila leis i ekvann. Hur gamla det är för att du till har det här som Kristus vill sätta frian fra. Vi har sju hugg sjönen om kristna liv.
hugsa det att sitta påskamorgon och möte eller gudstjänsten. Och prästeren eller pastoren eller kvöra så är i kämmer fram och hälsar samkomne och säger han är uppstegen. Färre vill säga ena rött att säga. Och så lades jatta vid. År efter år. Attalig. Trynna. Och Jesus Kristus stöj för synder åker. Och rejs upp efter. Jag ger åker rött. Vi är god. Spurningen ner. Vill du vara en av timen? Vill du vara en av timen som säger jag vill vara en av timen vid hopen som år efter år och attalig. Jag tar tunna av Jesus Kristus. Och skilja att loven hever icke handat högre om mer långt till det sätter i frans. Och bjöva Kristus att leva sitt liv i djöken med som lejer hans liv ut och alla avdelingarna av min liv 24-25 dagar om året. Att predika nöje. Livet. Liva, liva til fullner. Amen. Vi er sånn så færre ved å bråta breg. Og jeg hadde det så medelig passende i det at enda talene og enda det er en vi er sånn fokusen og det som stender frem en fyre og hver det er vi eneste vike. Men dette var innsett av påsken skyres kveld. Ta sig i Jesus. Han tog breje. Och han brejde av. Och han säger, hette likam. Jag tog av mig sjålan hette likam. För att identifiera mig med tikkun. Och att täcka straffen av mig. Som rätt vi skulle komma av tikkun. Och så lades vara en bråten. Och ta hans blå rann av Golgata krosset. Da var det det blået og det eneste blået som god vær nøkter vi som stilte jeg sin av rei imot det synd. Og da Jesus reis opp at da kunne jeg veide en og hver en liv som bodger seg og tror av det verset som Jesus har gjort av Golgata kross. Og det det som vi får gjøre nå og vi får ikke ha bøttene vi og Jesus her reisene. Og tar vi tak av fyrstbreinen, så minnes vi og takker Jesus for at han ble som vi og tok domen av seg. Og tar vi drekket av kælesen, så takker vi for at han ser blå og har renset med personlig. Vi trykker for han fra at det er synd. Det gjør seg så som morgen at for å be alle bøttene å komme frem her på en fremste bank her på en sædekon. Så jeg vil da selge bakka til tikkun. Og her er juice. Oi. Så hvis alle bøttene vil jeg bare komme frem her bænt. Ja, hvis det er hvis foreldrene bare kommer via i stedet bøttene ikke gjør det tåre. Så for ånker at jeg stand der og halte bakka noen med en tid kunne nu dricker jag av sån här kallisen. Men först vill jag breja. Och därför har jag inte hjälpt att jag kan böta någon att hålla i. Jesus älskar tikkun. Postjene, det är nämligen om det här att Jesus älskar tikkun så otroliga när jag kan döja för tikkun av krossen. Och tikkun är trygg var han och tackar honom för det att han döja tikkun för krossen och bjöd honom in i tikkun av liv. Så skulle vi samkomman tacka herran för breje och för vinne och så för att hej som har avbjudna att komma att köra där runt. Tack Jesus för det. Att påskene, påskamorgon som vi upplever morgon minner oss att du döjer för att vi kan leva. Du döjer för att vi har synd. Och vi trycker på att det og vi takkar deg for at du døye for okkara synd av krossen.
tackar Jesus för att du har givit oss detta att minnas. Atter och atter, för jag vika. Hvordan jeg videre elsker jeg, og hva du gjør det, for jeg bjerger dere. Jeg ber her, Jesus, om at jeg ikke må sette fokus på dere, men at jeg må, hvis det er en sette fokus på deg, jeg vil minnes deg, og elsker deg, og stande bergtiden av deg, og gjør det noen løp. Sikna breie og vune som det er forholdt, og takk for at vi er som kunne djeve til tøyen av åkere. Og i Jesus er navn. Amen. Hans, kjør seg vel, og tid som hjelper vi at bøyde breie og vunne rundt.